Vi er Henny Grønås, og Henny har invitert meg her i dag for at jeg skal dele litt av det som ligger på mitt hjerte. Og da vil jeg dele litt om salvelsen. Salvelsen er jo egentlig Den hellige ånd, og jeg har oppdaget at i Bibelen snakker om tre forskjellige typer salvelser. Det er den spedalske salvelsen som er til frelse, den prestelige salvelsen som er til utrustning til tjeneste, den som vi får når vi begynner å tjene Herren som i apostelgjerningene. Og så er det kongelige salvelsen, som er for enhet til herredømme og mirakelgjerninger. Og hvis du går med meg til Gamle Testamentet, til 1. Samuel 16-13, så ser vi at David ble salvet for første gang hjemme i huset hos far sin. Da kom profeten Samuel hjem der, og han hadde fått av Herren at han skulle dra der til, for han skulle salve den nye kongen i Israel. Og alle guttene i huset ble sett fram, bortsett fra David. Han var ute på marka og passet sauene, og ble egentlig ikke regnet med. Men det var ingen av de som faren hadde sett fram, så Samuel sier, er det ikke flere? Og da ble hentet de David inn, og da kjente Samuel at han er der. Og da ble han salvet til konge i Israel. Og denne salvesen som han da fikk, da sette retten igjen på hans liv. Da var i stand sett han at han senere da var i stand til å drepe Goliat. For da kom Guds ånd over han, og han sa, i Herrens navn skal jeg hogge deg ned. Hvem er denne uomskårne filisteren som våger å håne den levende Gud? Og jeg bare kjenner den der djervheten i Den hellige ånd som kom over han. Og han tok jo knekken på Goliat, en unge gutt. Dette fikk jo da selvfølgelig ryktast at denne unge gutten hadde gjort det. Og kongen lurte på, hvem er han? Kong Saul da ville ha han til palasset sitt. Så han flyttet inn der. Og der fikk han den treningen som han trong for å bli en soldat. For når han drepte Goliat, så måtte han bruke den rustningen han hadde. Han brukte glatte steiner og en slunga. Det var da han hadde trent seg opp med. Det var da han kunne. Men når han kom til kongens hus, så måtte han jo lære å stride som en ekte soldat. Og han ble en god kriger og vant store seire for Saul. Og i den prosessen han var der, så ble hans hjerte testet igjen og igjen. For vi som vet og kjenner Guds ord, vi vet at Saul gikk han etter livet, for han ble jo misunnelig. For når de kom hjem fra seirene, så sang de at Saul har slått 1000, og David har slått 10 000. Og da kjente Saul på den misunnelsen, som gjorde at han egentlig la David for hat. Men David var trofaste i alt det som Gud hadde sett han. Han tjente trofast Saul. Når han hadde mulighet for å drepe han, så gjorde han det ikke, for han ville ikke skade Guds salvede. Og så vet vi da at Guds ord sier at den som er trofaste i smått, den setter Gud over større ting. Og når vi blir født på ny, så får vi den hellige ånd, Som gjør at vi kan slå våre Goliater, våre synder, våre gamle vaner, våre lenker og bånd. Da får vi en salvelse i våre liv som kan overvinne våre Goliater, og da fører oss inn i det livet som Herren har kalt oss til å være, den enkelte av oss. Den neste gangen David ble salvet, da ble han salvet i Hebron over Judas hus. Og da ble han salvet til å være konge over ei folkegruppe. Da kan du lese om i 2. Samuel-bok 2-4. Og Juda var en av Israels stammer. Og så vet vi at kong David og hans etterkommere, deriblant Jesus, stammer ifra Judas stamme. Og Johannes' åpenbaring sier det sånn, gråt ikke, se løven av Judas stamme, Davids rotskudd har seiret. Han kan åpne bokrullen og bryte de 7 seglene på den. Da fikk han et landområde, og han måtte inn på en måte i det landområdet som å vinne seier der, på grunn av at han var av Jesu ett, for at det profetordet skulle bli oppfylt. Da fikk han råderett over et større område enn det han hadde hatt. Men så vet vi at Saul døde.
Men David tok seg allikevel ikke til rette. Han venta på folket sin anerkjennelse. Han sto ikke fram og sa at 'jeg er salva til å være konge over Israel'. Da ble jeg allerede hjemme hos min fars hus når jeg var en unge gutt. Så dette er min rettighet. Nei, han venta på folkets anerkjennelse. Og han var overhodet ikke en naturlig arvtaker etter Saul. Han var ikke født inn i det kongelige, men han hadde et hjerte som Gud hadde utvalgt seg. Det står at David var en mann etter Guds hjerte. Og vi vet at Herren bøyer kongers hjerter som vannbekker, og han innsetter den han vil. Så David var en mann som trodde Gud. Han stolte på Gud. Han venta på Guds timeplan var der. Og når Guds timeplan var der, så satte han David inn til konge over hele Israel. Og disse tre salvelsene som David fikk, først over Goliat, så over ett område, og så over hele Israel, der han kom inn i fylden av det som Gud hadde for ham, den ser vi òg i Det nye testamentet. For vi leser i Johannes 2022, der Jesus sier til disiplene, ta imot Den hellige ånd, og så puste han på dem. For de var jo ikke født ved Den hellige ånd, for den var jo ikke kommet. Så Jesus pustet på dem så at de fikk Den hellige ånd. Og så sier Jesus i Johannes 3-6, sannelig sier jeg deg, uten at den blir født på ny, kan en ikke se Guds rike. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, uten at en blir født av vann og ånd, kan en ikke komme inn i Guds rike. Det som er født av kjød, er kjød, og det som er født av ånden, er ånd. Da viser at det er kun den som har omvendt seg, som har tatt imot Jesus, som er rensa i Jesu dyrebare hellige blod, som kan motta Den hellige ånd. Og når vi omvendes og tar imot Jesus som vår frelser og Herre, så får vi Den hellige ånd i fødselsgave. Og i Efeserne 1, 13-14 så står det, i ham ble også dere, etter at dere fikk høre sannhetens ord, det som er evangeliet om deres frelse, i ham ble også dere, da dere kom til tro, beseglet med Den hellige ånd, løftets ånd, så er pantet på vår arv inntil forløsningen av eiendomsfolket til pris for hans herlighet. Og jeg husker når jeg i 2000 var jeg på min første misjonstur til Filippinene. Og da hadde jeg en liten ungdomsbibel på engelsk. Jeg var ikke så stødig i engelsk. Og så kom jeg akkurat og skulle lese det der verset. Og når jeg oversetter den oversettelsen direkte til norsk, så står det at når dere kom til tro, så ble det merket av Den hellige ånd, som er garantien på at du skal motta alle Guds løfter og en forsikring om fullstendig frihet for hans folk. Og det ordet bare slo inn i min ånd, og jeg har aldri glemt det. Det er garantien på at vi skal motta alle Guds løfter og en forsikring om fullstendig frihet for hans folk. Ikke vidunderlig? Halleluja, halleluja, halleluja. Og etter vi har mottatt den hellige ånd til frelse, Så vet vi at apostlene, Jesus sa at de skulle vente i byen inntil de var ikledd kraften ifra det høye. Og så vet vi at de var samla på øvre salen, låst inne der. Og de var i forventning, og de venta, men de visste egentlig ikke hva de venta på. Men de var i en forventning om at Gud skulle sende noe ifra himmelen som skulle utruste dem, for Jesus hadde sagt at han skulle utruste dem. Og der satt de i forventning. Hva er det som kommer til å skje? Når kommer det til å skje? Og så plutselig så kom det et sus ifra himmelen. Som en mektig vind. Halleluja. Det står ikke at det var en vind, men det står som en mektig vind. Og da uttrykket kan antyde en mektig, men den usynlige kraften av Den hellige ånd. For det står at han er som vinden. Vi ser han ikke, men vi kan se hans virkning. Og så kom det tunga som av ild. Ikke ild, men som av ild.
Og da profeterte allerede Johannes i Matteus 3,10, når han sa at han, Jesus, han skal døpe dere med Den hellige ånd og ild. Og vi vet også at i Gamle Testamentet så møtte Gud Moses i den brennende tornebusken. Så den der ilden er et symbol på guddommelig nærvær. Og så leser vi om Elijas i første kongebok 18, og der står at det er den Gud som svarer med ild, han er Gud. Halleluja. Så ilden er symbolet på Guds nærvær. Ilden er på en måte Gud. Og det er den ytre manifestasjonen av hans kraft. Og da så skjedde, det var jo at apostlene, de ble jo totalt forvandlet, og folk trodde jo at de var fulle. De hadde fikk en oppførsel, så tenkte jeg, er de fulle? Og de sa at, Peter sa at, nei, vi er ikke fulle, det er allerede tidlig på morgenen. Og så fikk de tungetalen, altså, og tungetalen er på en måte et himmelspråk som ikke er kjent, og ikke som er lært for den som taler det. Og det kan være på et himmelspråk, og det kan være på et språk som er kjent for det som hører på det. Og det som vi leser om i apostelgjerningen, det var jo at folk hørte evangeliet forkjent på sitt eget språk når de ba i tunge. Og de tok imot. 3000 ble lagt til menigheten den dagen. Så den utrustningen av Den hellige ånds kraft i stand gjorde apostlene, og vi ser spesielt Peter, til å gå ifra den feige kjemper der han hadde nektet og bandt på at han kjente Jesus, han som hadde vandret med han i 3 år. Når Jesus kom i sine verste prøvelser, så bandt han på at han ikke kjente Jesus. Og så plutselig så kommer Den hellige ånds kraft, og så reiser Peter seg som den mektige, djerva kjemper med den frimodigheten å forkynne evangeliet. Så den ilden og den kraften som kom over oss når vi blir døpt i Den hellige ånd, det er for at vi skal være hans vittner. Og vittner om det som Jesus har gjort i våre liv. Vittner om det som Jesus har gjort for oss. For vet du, han gav jo sitt liv. Han var i himmelen i sammen med Gud. Og så var han villig til å forlate himmelens herlighet og trø ned og bli født som en baby, vokse opp, bli prøvd i alle ting på samme måte som meg og deg, men uten synd. Han gikk gjennom de verste lidelsene av de skamsloen, de piskene, til slutt så naglet de han fast på korsets tre. På grunn av at han tok min og din straff. Den straffen som egentlig skulle ramme oss på grunn av Guds vrede, den la Gud på sin sønn for at jeg og du skal gå fri når vi tar imot Guds rettferdighet ved frelsen i Jesu blod. Halleluja! Og da, når den hellige ånd kommer i våre liv, så kan vi få lov å være hans vittne. Da kan vi få lov å fortelle om alt som han har gjort for oss. Hvordan han frelste oss, hvordan han har ledet oss. Halleluja, han er vidunderlige. Og så er det da at vi må stadig leve ved Den hellige ånd. Vet du, han bor ved troen i våre hjerter, og han vandrer ved vår side. Han er vår hjelper. Da står at vi trenger ikke til at noen skal lære oss lenger, på grunn av at han er vår lærer. Er ikke da vidunderlig? Halleluja, han er min beste venn. Og så er det da at du da får med Den hellige ånds språk. Og når vi taler i tunge, så taler vi hemmeligheter med Gud. Og vi bygger opp vår ånd. Det er nesten når du går på gummet og trener, så blir det sterke muskler når du bygger muskler. Men når du taler i Den hellige ånd, du går og ber i Den hellige ånd, så bygger du din ånd. Og jeg tenker at det er veldig viktig å bare gå og be i Den hellige ånd. Og jeg husker når jeg ble døpt i Den hellige ånd, så hadde jeg veldig store forventninger, for jeg hadde jo lest om den ene og den andre som hadde så sterke opplevelser, og de ba jo i dagavis, og de kom liksom ikke ut av dette her, og jeg hadde jo så store forventninger, og jeg hadde vært fremme til forbønn gang etter gang, og det skjedde liksom ingenting. Og til slutt så sier jeg til Herren, ja, men hva som skal til for at jeg skal få dåpen i Den hellige ånd? Kanskje du har gjort det også, og vært fremme, og så har det liksom ikke skjedd noen ting?
Og så slo jeg opp, og så står det, vekk opp igjen den nådegaven som du fikk da de eldste la sine hender på deg. Og så tenkte jeg, å, det er da som skal til. Det bør da at de skal legge hendene sine på meg, og jeg gleder meg grenseløst til bibelgrupper, til neste bibelgrupper som jeg hadde på fredagen, for da visste jeg, de skal legge hendene sine på meg, og det skulle skje. Og jeg hadde så store forventninger, og jeg tenkte, oi, jeg kommer sikkert til å bli i tunge i dagavis. Og det ble en sånn nedtur. For først så fikk jeg bare et sånn ett ord. Og så måtte jeg ut på do og kaste opp. Da jeg ikke forstod da, så jeg forstod nå. Da var jo at jeg hadde en utfrielse. Da hadde jeg ikke peiling på hva det betydde. Og så fikk jeg liksom bare ett ord. Tiki nå. Og så gikk jeg og tenkte på dette her og tenkte, ja, det hørtes jo så dumt ut. Å, kjære vene, hvor dumt det høres ut, synes jeg. Og så gikk jeg og tenkte på det et par dager. Og så tenkte jeg, det var nesten som Kon-Tiki, følte jeg. Det var liksom, jeg følte det var helt idiotisk, egentlig. Og så gikk jeg og tenkte på dette her. Men så bestemte jeg meg for, nei, Henny, så idiotisk ord som det høres ut, da hadde faktisk ikke du kommet på. Dette er fra Gud. Og jeg bare bestemte meg for, dette er for Gud. Så jeg gikk, vet du, og ba hele tiden. Tikke nå, tikke nå, tikke nå, tikke nå. Når jeg vasket opp, når jeg støvsugde, når jeg vasket gulvene, når jeg kjørte bil, når jeg handlet. Tikke nå, tikke nå, tikke nå. Og da gikk som en kvern på innsiden av meg, uansett hvor jeg var. I nesten 2 år, før en mye større tungetalestrøm ble forløst, og jeg har jo et veldig rikt tungemålsspråk i dag, og så delte jeg dette her nede på Filippinene når jeg var underviste bibelskolestudenter der i 2004. Og så når jeg var tilbake i 2005, så kom ene studenten til meg og så sa hun, «Mamma Henny, husker du når du underviste oss om din tikki nå?» «Ja», sa jeg, «da husker jeg». Og så sa hun, «Jeg tror jeg vet hva det betyr». «Vet du hva det betyr?» Ja, så men vi uttaler det litt annerledes. Det er et av Guds navn. Vi uttaler det «tikki nå». Og da betyr Gud min rettferdighet. Og vet du, jeg ble så fullt av takknemlighet, så tenker jeg, jeg har gått og sagt, Gud er min rettferdighet, Gud er min rettferdighet, Gud er min rettferdighet, Gud er min rettferdighet, uten at jeg visste hva det betydde. Så jeg vil oppmuntre deg, hvis du bare har ett ord, bruk det maksimalt. Du aner ikke hva det betyr og hva det kan virke inn i ditt liv og i de omgivelsene som du har. Så bruk det. Halleluja. For Gud har sagt at den som er tro over lite, skal han sette over større ting. Halleluja. Den tredje salvelsen som jeg ser ble utgitt i apostelgjerningene, den leser vi om i apostelgjerningene 4. 3 og 4 egentlig. For det var Peter og Johannes, de var puttet i fengselet. For på grunn av at de hadde helbredet en mann i 40-årene som hadde vært lamme fra fødselen av. Og da ble en sånn reaksjon i de religiøse åndsmaktene og lederne der nede, at de tenkte at vi må bare stoppe dem og forkynne i Jesu navn. For det er jo klart at det ble en vill oppstandelse, og folk kom til tro på Gud. 5000 var allerede lagt til menigheten, og de måtte, kjente at de måtte bare stoppe dette som var i ferd med å vokse fram, og de stilte dem for det høye rådet, og så sporer de, med hva kraft, eller ved hvilket navn har dere gjort dette her? Og så taler Peter så frimodigt, vet du, du skal være visst på at det var ved Jesu Kristi navn at dine mann ble helbredet. For du vet at Jesu navnet har kraft i seg til å helbrede. Og da og i dag, han har ikke forandret seg, han lever i dag. Og så fikk de beskjed om at de fikk ikke lov å forkynne i dag navnet lenger. Men Peter sa, altså du fordømmer selv om det er rett å lyde menneske eller lyde Gud. Men vi kommer til å vittne om det vi har sett og hørt. Og det er det vi må gjøre. Vi må vittne om det vi har sett og hørt. Du må fortelle om det du har opplevd. Men vet du, de vågde ikke å straffe dem på grunn av at folket var så begeistret for at denne mannen som hadde vært lamme, som de hadde sett og hadde vært lamme, han gikk nå rundt og priste Gud og var fullkomment helbredet. Men vet du, når de fikk denne her trusselen om at de ikke hadde lov å forkynne, så står det at de gikk til sine egne.
og fortalte hva øverstepresten hadde sagt. Og så står det noe vidunderlig. Da menigheten hørte da, løftet de samstemt sin røst til Gud, og ba samstemt om mer frimodighet, og at Herren måtte rekke ut sin hånd til tegn og under ved Jesu navn. Altså, det var en enhet i menigheten. Det var en enhet i menighetens bønn. Og de ba ikke om at Gud skulle flytte på fariseerne, eller gjøre noe så at det skulle bli lettere. Nei, de ba om mer frimodighet. De ba om at Gud måtte rekke ut sin hånd til tegn og under, at enda større mirakler skulle skje. Halleluja, for en djervhet i den hellige ånd. Og så ser vi at det da var en bønn som behaget Guds hjerte, for det står at da blir de alle fylt med den hellige ånd, og talte Guds ord med frimodighet. Du snakket med om å gå ifra ett nivå til en annen, det var ikke bare apostlene, men alle fylt med den hellige ånd, og talte Guds ord med frimodighet. Og så står det her, og hele flokken av troende var i ett hjerte og ei sjel. Ingen av de manglet noe ting. Så den enheten, den forløste en større salvelse inn i menigheten. Den enheten forløste mektige mirakler. Den enheten forløste større mirakler og under inn i menigheten. Og det er så viktig at vi som Guds folk er i enhet i våre hjerter, i våre sinn. Ikke nødvendigvis går i samme menighet, men at vi har en enhet så at den hellige ånd kan bli utøst på en så mektig måte som det ble der. Så mektig at det til og med skyggen av Peter falt på det syke. Jeg vet ikke hvordan det har med deg, men jeg har en lengsel i mitt hjerte at skyggen min skal dette på de syke, og de skal bli helbreda, og at hele Guds menighet skal komme inn i den salvelsen. For jeg har tro på at det kommer en utgytelse av den hellige ånd som er så sterke som vi aldri før har sett, men det fordrer at vi er enhet. Det fordrer at vi er i enhet. Så rens ditt hjerte hvis at du har noe imot en bror eller søster. La det komme en renselse over ditt liv, så at du ikke er til hinder for det som Gud vil gjøre. Da må vi hver enkelt gjøre for våre liv. At vi renser våre hjerter, vi renser våre motiv, og at vi begynner å velsigne andre. Vi begynner å tale vel om hverandre. Vi begynner å be og heie på hverandre, i stedet for å kritisere hverandre. Men at vi er med å løfte og løfte og løfte og nedber Guds velsignelse over hver enkelt menighet, over hver enkelt troende, så at vi kan være med og bryte fiendens planer, bryte fiendens renkespill for våre menigheter, men at Guds ord kan gå fram sterkt, sterkt, sterkt og rent, og at Guds kraft kan være så mektig iblant oss, at det vi ser store og mektige ting, mektige mirakler. Da er vi i bønn. Gud velsigne deg.